Jeg reiser veldig mye i jobben min, og det viktig at jeg kan jobbe fra hvor som helst. Det må være enkelt og ukomplisert å få tak i tingene mine, og hos oss kaller vi det Modern Workplace. Louis er Amesto sin fatbarn i skyen. Her får du outsourcer og drifter IT-tjenester. Det er veldig deilig at jeg slipper å huske på så utrolig mange passord. Jeg kan bare bruke ansiktsgjenkjenning til å logge på. Jeg trenger ikke være redd for å glemme igjen laptop eller mobilen jeg er på tur. Om det skulle skje, så vet jeg at Louis kunne bare wipe det, sånn at alt hadde vært under kontroll. Jeg kan jobbe fra hvor jeg vil, fra den enheten jeg vil, til jeg synes den er.